Ja, tusen takk for oppmøtet. Veldig hyggelig at dere har lyst til å være med meg på en liten tur, en liten sånn optimistisk tur i forhold til hva som faktisk skjer i verden og Norge når det gjelder vegetartrenden, og selvfølgelig også med fokus på hva NOAH for dyrs rettigheter gjør. For jeg er jo fra NOAH. Siri Martinsen, leder i NOAH. Det er jo, vi ser jo alle som er her denne helgen, har jo sett at det er en veldig stor interesse for vegetarisk mat. Veldig mye av dyrerettighetshensyn, det merker jo vi som jobber med dyrs rettigheter hver dag, men også selvfølgelig disse tunge miljøargumentene. De er veldig viktige for stadig flere. Og så det gamle vanlige med helse, og at det rett og slett er sunt og godt, og så videre. Men det er jo ikke bare her i Norge det skjer ting. Det skjer masse over hele verden. Vegetarisk mat er virkelig i medvind, og her har jeg satt bare et par eksempler som viser hvordan denne bølgen liksom kommer fra flere kanter. Vegetarmat blir nå fremstilt i media som mainstream, og det er liksom en ny mattrend, både i norske aviser, men også i store internasjonale medier. Og The Independent skrev også da på nyttårsaften i fjor at liksom, nå, dette året, kommer vegetartrenden. Så det var vel... Det var vel i fjor for den engelskspråklige verden, og så er det i år i Norge da, tenker vi. Meatless Monday er jo et veldig kjent konsept. Det begynte i USA. Det var egentlig på grunn av helse og miljø, men Paul McCartney har jo tatt over den og har sin versjon Meat Free Monday i England, og NOAH har også tatt opp den kampanjen. Den sprer seg over hele verden. Det er altså nå 50 universiteter over hele verden som har kuttet ut kjøttet ukentlig, og det er ikke bare mandag, noen tar en annen dag i uka også. Og så er det flere store byer. Belgia var veldig tidlig ute med å ha en kjøttfri dag for hele byen. Men også Tel Aviv i Israel, Brasil, Sør-Afrika og selvfølgelig flere byer i USA har altså en kjøttfri dag i uken hvor det kun skal være vegetarisk. Og det er morsomt å se hvordan dette faktisk da dukker opp på flere kontinenter. Det er ikke en sånn vestlig trend. Dette er overalt, over hele verden. Og selvfølgelig alle de klimarapportene vi har fått i det siste, de presser liksom frem interessen og viser hvor utrolig viktig det er å vri kostholdet sitt over på mer vegetarisk mat. FNs klimapanel er jo liksom det ultimate. De har jo i rapport etter rapport fremhevet hvor viktig dette er, og sier jo at kjøttproduksjon bør være hovedfokus når man prøver å løse problemer både i forhold til klimaproblemene, men også jorderosjon, vannforurensing, vannmangel og luftforurensing, og også tap av biomangfold. Så NOAH jobber jo mye for de dyrene som er i industrien, altså kyllinger, griser og kuer, og har fokus på dem. Men faktisk så er kjøttindustrien også en av de største farene for de ville dyrene, så rett og slett å ta fra dem leveområdene deres. Og klimaforskere har også begynt å sette som deadliner i forhold til hvor mange prosent bør vi faktisk redusere kjøttforbruket vårt med i forhold til å klare å nå klimamålene og ikke fortsette på den veldig uheldige veien vi har begynt. Og da fra World Bank Group, det er veldig anerkjente klimaforskere som holder på der, og de har satt som mål at innen 2017 så bør verdenskonsum av kjøtt ned med 25%. Så vi får bare gjøre vårt beste. Og så synes jeg også det er morsomt å nevne at det her er ikke bare... Man kan være idealist selv om man er rik, men det er ikke bare fattige idealister og gründere som holder på med dette for dyrene og miljøets skyld. Det er faktisk også noen av verdens rikeste personer. Bill Gates og Asias rikeste mann, La Keqing, og Twitter og Yahoo-gründere investerer stort i vegetarprodukter som da
ment å gjøre det lettere for de som spiser kjøtt og gjøre den overgangen så at det skal være veldig likt kjøtt. Og det jo veldig morsomt at vi her på festivalen faktisk har Beyond Meat som de har investert i. Det selges på flere steder her nede i salen. Og når vi da også ser på nettopp de produktene. Nei, her. Så skal vi se litt på forbruket av vegetarprodukter. I den perioden 2005-2010 så økte markedet for vegetarprodukter med 18% i England. Og man spådde, altså det var jo det en liten tid siden den undersøkelsen har gjort, og man spådde da at frem til 2015 så ville det gå ytterligere i været. I Tyskland så det jo mange av dere som vet allerede at der har de jo nå flere store supermarkeder med bare vegansk mat. Så det som går inn på Rema 1000 og alt vegansk. Det jo veldig hyggelig om det kommer til Norge snart også. I Sverige så Anamma jo et svensk merke som mange kjenner, og så solgt mye i Norge. Og de økte da salget av sine vegetarprodukter med 70% i 2014, da de fjernet egg fra produktene. Noe Noah for øvrig var veldig ivrig i kommunikasjonen overfor dem på. Og det sier noe om at antallet mennesker som ønsker å gå helt bort fra dyreindustrien faktisk betydelig. Så de ble mer populære ved å gjøre det helt plantebasert. Og i USA foretrekker nå 38% av forbrukerne plantemelk fremfor kumelk. Det selvfølgelig ikke så gøy for industrien som driver med kumelk, men det veldig morsomt for oss som ser hvorfor dette så viktig. I England har salget av plantemelk økt med 155% de siste 5 årene. Og så skjer det også ting i Norge. Tilbudet blir jo stadig bedre, og den svenske havremelkprodusenten Oatly øker jo mest. Jeg kan si som en liten digresjon at de har da økt såpass, og såpass, for å bruke et svensk ord, kaksige i sin markedsføring, altså ganske sånn tøffe. Vegansk hurra, liksom, ikke sant? De veldig på at, at de veganske, og at det tingen å være. Og de oppleves da som en trussel av den svenske melkeindustrien, som har saksøkt dem for deres slagord, altså wow, no cow, for eksempel. Det da ikke så... Det ulovlig. Det jo ikke ulovlig enda, fordi den rettssaken ikke ferdig. Men Oatly legger ut alle rettspapirene på sin nettside under vignetten «Dårlig stemning i frysdisken». Nei, kyldisken. Så der kan man følge med og se litt hvordan dyreindustrien tar denne bølgen. Ikke så veldig bra. Så har vi også da salget av vegetariske ferdigprodukter i Norge. Det økte faktisk med 75% fra 2013 til 2014, og med hele 90% hos Norgesgruppen. Så det skjer virkelig ting her også. Og så skal vi se litt på menneskene, forbrukerne. I USA så har altså populariteten steget veldig i forhold til vegetarisk mat. Det 40 millioner mennesker, 13%, som enten veganere eller vegetarianere. I dette foredraget så blander jeg de ordene litt, forresten. Fordi vegetarisk egentlig plantebasert, så for noe så betyr det samme. Men av og til må man skille. Og det altså omtrent halvparten av hver som velger bort alle dyreprodukter, og de som velger bort kjøtt i USA. India jo det landet som har flest vegetarianere. De har jo også en kultur hvor det en viktig del av kulturen. Matkulturen rik, også i forhold til vegetarisk mat. Og det jo da så 480 millioner mennesker som ikke spiser kjøtt, 40% av befolkningen. Og jeg synes det viktig å vite at dette ikke, det ikke fattigdom bare, som noen liker å si. Dette kultur, og det også en oppsving i interesse for miljøvern, dyrs rettigheter, høytstående indiske politikere som fokusert på dette, og som virkelig får med seg folk, og være stolt av den delen av kulturen. Kina
ofte trukket frem som et land som sånn skrekkscenario. Hva om alle kinesere gjør som oss? Det et skrekkscenario. Det betyr at vi må endre oss, og det betyr at kineserne ikke bør gjøre som oss. Og det også en bølge i den motsatte retningen. Selvfølgelig det en bølge i og mer kjøttforbruk når man blir rikere, men det også en bevissthetsbølge. 50 millioner kinesere veganere. Det 4% av befolkningen. Og det jo vesentlig, selv om det selvfølgelig må mye mer til. Men også dette handler om dyrerettighetsinteresse, miljøinteresse, interesse, nyvakt interesse for buddhisme og så videre. Og disse personene som man ser rundt omkring her, det da kjente artister eller politikere i de respektive landene. De to nederste damene da kjente og populære artister. Og så har vi jo Clinton-familien i USA. Og i Tyskland så det altså verdens sterkeste mann som veganer, og en veldig flott forbilde der. Og de jo da 9% vegetarianere, og det utgjør 7 millioner, så det en del. Sverige må vi også nevne, det 10% vegetarianere i Sverige. Og så det Norge. En undersøkelse som NOAH fikk gjort i 2011, viser at vi på nivå med Kina. Det jo noe. Så vi da 4% som ikke spiser kjøtt eller fisk noen dager i uken. Men så vi ganske mange som spiser vegetarisk 3-6 dager i uken, 11%, og ikke minst 1-2 dager i uken, 33%. Og så vi dessverre en sånn litt lilla og dyster halvpart der, som spiser kjøtt og fisk hele tiden. Men dette var for en del år siden, altså 2011. Det skjedd mye, og vi ser særlig at de som ønsker å spise mer vegetarisk, altså det en tredjedel av befolkningen ønsker å spise mer vegetarisk, og de har jo begynt å gjøre det også fra det året. Så det stadig flere som har flere vegetariske dager i uken. Beklager det der. Og så et par punkter. Hva skjer i Norge? Da illustrert ved vår alles kjære Heidi Rønneid, som handler på Røtter, og så arrangør av Vegetarfestivalen. Det ikke bare det som skjer i Norge at Heidi handler på Røtter, det en del andre ting også. Det økt andel vegetariske ferdigprodukter. Det har dere fått sett her i helgen, at det mange nye produkter som stadig kommer. Økt fokus på sunn og grønn mat hos matvarekjedene. Skal vi komme litt tilbake til. Restauranter med fokus på vegetarisk mat dukker opp, enten helvegetariske, helveganske små restauranter, eller restauranter som fronter vegetarisk. Vi har vegetarisk. Og media skriver stadig mer positivt om vegetarisk mat. NRK, som vi har pushet litt på, har jo gått i veldig bresjen siste halvåret, og har flere oppskrifter som de legger ut. Og Nasjonen skrev jo at vegansk den nye kjøkkentrenden, og de bør jo vite det. Det jo der landbruket maten kommer fra, så at det kommer fra Nasjonen, det interessant. Og så har vi selvfølgelig sosiale medier, hvor alle med og bidrar. Veggispreik, veganprat, hva slags veganmat lager du i dag? NOAH har også sin egen Facebook-side for vegetarisk mat. Spis verden bedre med vegetarmat. Og der det jo et vel, og også selvfølgelig alle vegetarbloggene. Nei. Hvorfor? Altså jeg synes det viktig, sånn litt i midten av foredraget her, å understreke at dette jo ikke bare fordi vegetarmat spennende, godt, sunt, flott og så videre. Det gode, tungtveiende grunner til at vi faktisk bør endre måten vi spiser. Og dette noe som angår oss alle. Det altså en av de virkelig største klimaproblemene, dette med husdyrhold. Og da, ikke minst så det også en av de største problemene når man ser på de andre miljøutfordringene vi har, så det kjøttproduksjon som utmerker seg. Så det ligger jo i bakgrunnen hos de som ønsker å endre seg, at det en veldig god grunn til det. Og så det den andre veldig gode grunnen, de vi spiser. Dette Emily og Magnus. Emily hunden, og Magnus Seven. Som dere ser, så de veldig like på mange måter.
De leker fint sammen. De har faktisk nesten samme kroppsspråk. Du ser Magnus gjør sånn lekebok mot Emily, som man ser at hunder og rever og altså hunderdyr gjør mot hverandre. Magnus liker å løpe etter Emily. Han faktisk den ivrigste. Der ligger han og prøver å få henne i gang igjen, for hun faktisk ganske sliten etter at han har drevet og løpt rundt etter henne i en god stund. Men likhetene mellom de dyrene vi har i familien, de dyrene vi ser at vi må respektere, de dyrene vi ser personligheten til, og de dyrene som sitter i binger og båser og bur store deler av sitt liv, og som vi sende til slakteriet uten å tenke så nøye over det. Likheten der veldig stor. Og det ser stadig flere av oss. Det altså ikke noe forskjell på smerten som Magnus ville følt hvis han skulle blitt drevet frem på slakteriet og dødd for kjøttets skyld, enn den smerten Emily ville følt i samme situasjon. Men i vårt samfunn så blir ikke Emily utsatt for det, men Magnus hadde blitt utsatt for det om ikke vi ved en tilfeldighet hadde overtatt ham som lam og kunne omplassere ham til en som respekterer ham som et medlem av familien. Og det heller ikke noen forskjell. Det var jo fint. Det heller ikke noen forskjell på forholdet som vi kan ha til disse dyrene. Så Sissel like glad i Magnus som jeg glad i Emily. Og så ser det selvfølgelig ut som Magnus mer glad i Sissel enn Emily i meg. Men det bare fordi at hun klør så veldig det bakste øret, som ser litt vill ut i blikket. Så det er likt. Men det jo ikke vårt forhold til dyrene som teller. Det jo det forholdet de har til sitt eget liv, det forholdet de kan ha til oss andre dyr, seg selv, altså glede av å oppleve livet. Men det kan være greit å minne folk på at faktisk så vi alle sosiale dyr, altså det ikke noe forskjell på å utsette hunder, katter for de tingene vi da utsetter griser, kuer, kyllinger for. De opplever det på samme måte. Og derfor så gjør jo NOAH som dyrerettighetsorganisasjon en stor innsats i forhold til dette. Vi fokuserer på å få folk til å spise mer vegetarisk gjennom vår vegetarkampanje. Og det handler om å øke kunnskapen og bevisstheten om fordelene ved å spise vegetarisk mat for dyrene og for miljøet. Det det vi har fokus på, men selvfølgelig også for helse. Og det handler ikke minst om å tilrettelegge for økt vegetarisk forbruk ved å gjøre det enklere. Da vil nok mange flere være med også. Og derfor skal jeg gå gjennom en del av de tingene vi gjør nå. Vi driver politisk arbeid. Og dette ikke noe sånn veldig stolt øyeblikk, det ikke derfor det med. Det da Kajsa, vår vegetaransvarlige, og jeg som møter Sylvi Listhaug, vår landbruksminister. Og når vi møter Sylvi Listhaug, vår landbruksminister, som ikke spesielt interessert i vegetarmat, men snarere i billig kylling, så det jo ikke så veldig lett å fremme disse tingene. Men vi gjør det allikevel, fordi noen må si det. Det viktig at noen på høyeste politisk nivå, hos landbruksministeren, hos miljøvernministeren, og sier ifra at vårt kjøttforbruk og da vegetarisk forbruk som vi bør gå imot, det et viktig dyrevelferdstiltak, og det et viktig miljøtiltak. Det noe av det viktigste som vi bør ha fokus på, og som de også bør ha politisk fokus på. Og vi har vært i møte med henne og sagt det, og vi har vært i møte med alle andre miljøorganisasjoner, med miljøvernministeren, og har vært de som har brakt dette på banen. Og da vi begynte med det, altså i NOAHs som ungdom, vi jo 25 år, vi har holdt på en stund, men jeg merket meg at en del tenker at politikere, de kan man ikke snakke med om dette her. Altså man må som stille kravene litt grann lavere, man kan snakke om litt sånn større burstørrelser og at, ja, at det bør være mer beite og så videre og så videre. Det mener jeg så feil. Politikere mennesker som alle oss andre. Det sikkert flere politikere i salen her.
vi må snakke med hverandre om det som teller. Vi nødt til å si hvor viktig det Vi nødt til å si hvorfor det viktig. Vi nødt til å nevne dyrene. Vi nødt til å nevne klima og miljø og sammenhengen med kjøttindustrien. Ingenting skjer om vi ikke tør å nevne det en gang. Så derfor har det vært litt Noahs kjepphest å drive politisk arbeid for vegetalsaken. Så vi gjør det på ministernivå, og vi gjør det med stortingspolitikerne, næringskomiteen og energi- og miljøkomiteen spesielt, og vi gjør det også med lokalpolitikere. Og vi gir konkrete innspill til tiltak, altså for eksempel stoppe og redusere sponsingen av kjøtt. Produksjonen, den blir jo faktisk sponset over landbruksoppgjøret I stedet sponset det som faktisk fremtidens mat mer innovasjon på vegetariske produkter hvorfor skal et lite firma I Sverige klare å vokse seg stort på noe så enkelt som havre, Oatly mens I Norge så har vi ikke den type innovasjon enda vi har veldig mange gode restauranter små cateringfirmaer altså mange av dere som her, som gjør en bra innsats, men man trenger faktisk innovasjonspenger, man trenger politisk styring og politisk tiltak for at flere skal kunne gå inn I dette, også som business. Og så har vi også fått noen politiske resultater. Det ble vedtak I Oslo og Bergen om at alle offentlige kantiner skal ha tilgjengelig vegetarisk mat, og da snakker vi om helvegetarisk mat, altså vegansk. I hvert fall Noah snakker om det. Vi må jobbe litt for at det faktisk skal følges. Men det ble I hvert fall vedtak om at det skulle være helvegetarisk mat ved siden av kjøtt og fisk, da, I alle offentlige kantiner. Og det et viktig skritt. Det ikke helt mytløs måndag, men det en viktig begynnelse. Vi har også deltatt I Oslo kommunes Urbakt-prosjekt, hvor vi da har fått inn, det sånn at Oslo skal være en veldig miljøvennlig by. Og det I den prosjektgruppa så har vi da klart å pushe nettopp det vi spiser og fokus på vegetarisk I mye større grad enn det ellers ville blitt løftet frem. Og så har vi også kommet med innspill til partienes programmer, og nå det faktisk flere partier som nevner at det viktig med å vri forbruket over til vegetarisk på grunn av klima. Bare de grønne nevner vel dyrene I den sammenhengen foreløpig, men både SV, KrF og Venstre nevner at vegetarisk viktig for klima. Så det jobber vi med, å få en større politisk bevissthet. Så jobber vi med å komme videre til neste... Ja. Vi driver også mye informasjonsarbeid. Dette nettsiden vår, meatless.no. Her det jo da informasjon om dyrene, miljøet, helse og vegetarisk inspirasjon. Og der selvfølgelig oppskrifter veldig viktig. Vi har samarbeid med flere bloggere, vil gjerne ha samarbeid med enda flere, og har da et oppskriftsarkiv som vi håper vil vokse seg veldig stort. Og når det sagt, så finnes det selvfølgelig også allerede mange gode bloggere med veldig store arkiver. Så desto flere, desto bedre. Og det jo nettopp å få ut den folkeopplysningen som viktig. Og så har vi informasjonsmateriale som dere også kan få her. Vegetarmagasin, oppskriftshefte, Meatless Monday-materiell til da restauranter og kantiner, og også en infoguide for spisesteder, sånn at de skal vite hva det egentlig helvegetarisk mat så mer som praktiske tips for spisesteder. Og dette bruker vi da blant annet I skoler. Noahs vegetarmagasin har faktisk blitt sendt ut nå til en rekke skoler. Vi har jo dessverre den situasjonen at det kjøttbransjen som står for læreverket I mat og helse. Der hadde vi en samarbeidskampanje blant annet med Fremtiden Våre Hender for en liten stund siden, hvor vi prøvde å få endret det. Men det jo den boka som gratis, og da tar de imot den. Så da måtte vi gjøre det på en annen måte. Der vi har mye mindre ressurser. Vi kan ikke legge millioner på millioner I dette slik som kjøttbransjen kan. Men vi tilbyr nå vår vegetariske startpakke, og stadig flere lærere ønsker å ha den. Altså, og vi har sendt ut over 5000 eksemplarer til 150 skoler, og interessen øker. Så det et forsøk på en motvekt mot en sterk industri som... har sine støvler godt plantet I skoleverket. Ja. Ja. Ja,
Flott at du sa det. Det bare for lærere og skoler å kontakte NOAH og få det tilsendt gratis. Ja, det spennende med skoler, men vegetarisk må også ut til folket. Vi har veldig mye stands-virksomhet for å snakke med folk om dette, det å møte mennesker ansikt til ansikt og gi dem informasjonsmateriale, det veldig viktig. Vi har årlig en stor vegetarstand utenfor Stortinget, hvor vi deler ut gratis informasjon og smaksprøver. Vi har 100 standdager eller mer i løpet av året, og det vegetariske budskapet egentlig det vi har mest fokus på, for det passer ofte inn med miljøfestivaler, altså festivaler som ønsker å ha en miljøprofil, og da det også viktig å få frem hvor viktig det for dyrene, og at dette, altså det å spise mindre kjøtt, det å kutte ut kjøtt, også et viktig miljøtiltak. Og så sponsorer vi selvfølgelig Oslo Vegetarfestival og Trondheim Vegan Fair, som ble arrangert for første gang i år. Og det vil nok dukke opp flere av den type ting. Og selvfølgelig masse mindre eventer over hele landet også. Og for å ta en liten pause i pratingen, så tenkte jeg å vise en film fra NOAHs vegetarstand, hvor det også da kommer kjendiser og politikere og så videre for å støtte opp om saken. Et par minutter bare. Det noe lyd her nå? Etter å bli hundeeier så ble jeg for første gang så fikk jeg nær nok kontakt med dyr og skjønte at de har samme evne til å føle smerte, sorg, glede, lengsel, og det begrenser seg selvfølgelig ikke bare til hunder. Dette vekket utvidet min medfølelse, min empati og bevissthet, som førte til at jeg søkte mer informasjon om hvordan dyr har det i våre matindustrier. NOAH gjør en kjempeviktig jobb for å fokusere på dyrevelferd, og det å oppfordre flere til å spise vegetarmat og bidra til å øke bevisstheten hos alle for hvorfor vi bør spise mindre kjøtt, både av klimahensyn og dyrevernshensyn, det mener jeg en veldig viktig oppgave som jeg svært gjerne støtter. Kjøttproduksjonen en av de tre verste miljøødeleggende industrier, så å velge vegansk det mest konkrete vi kan gjøre i vår hverdag, og støtte miljøet. Altså det du putter i deg for å få de næringsstoffene du trenger, at det skal ha konsekvenser for miljøet, jeg tror det en vanskelig kobling å gjøre for mange. Det tok ganske lang tid før jeg selv gjorde den koblingen. Når det sagt, så mener jeg at det bra at vi har fått mer fokus på dyrevelferd i den politiske debatten. Fordi at tidligere så har det vært vanskelig, altså man har kunnet lese om dyretragedier i avisen, men det har ikke blitt noe debatt om det. Nå har vi fått mer fokus på dyrevelferd, og det mener jeg viktig. Jeg mener vi bør vri mye av den støtta som i dag går til å spre kunnskap om kjøtt og andre produkter, til å spre mer kunnskap om frukt, grønt og vegetarisk mat, økologisk mat og det som vi vil at folk skal spise mer av. Jeg velger vegetarisk fordi jeg alltid har engasjert meg mot vold, og å velge vegetarisk føler jeg den mest konkrete handlingen man kan gjøre i vår egen hverdag. Jeg vil gjerne invitere folk hjem til middag hos meg, så skal de få smake skikkelig god vegetarmat, og da kanskje skjønner at det å spise litt vegetar, det ganske lurt og godt.
siden er lyden på her da? Ja. Siden det ble kuttet litt nederst, så må jeg også presentere de som var i filmen. Så der ja. Det var jo Shabana Rehman som gikk fra da å stille opp på en vegetarstand til å jobbe i NOAH. Så det var jo veldig hyggelig. Og så var det Venstres miljøbyråd i Oslo, Guri Melby, og Stefan Heggelund fra Høyre, som var på debatt her tidligere, og som da inviterte alle hjem. Vet ikke om han helt tenkte over hva det vil innebære, men han har sagt det. Og Josefine fra Funky Fresh stod og lagde noe mat der. Og så var det Magnus Eliassen det var bildet av på standen før der. Så det er definitivt flere offentlige personer som ønsker å støtte opp om dette her. Og det er viktig. Det må ut i media. NOAH skriver kronikker og innlegg i en rekke aviser for å få dette frem. Her har vi noen av de. Vi har jo faktisk debattert kjøttproblematikken siden tidlig 90-tall. Husker en av de første debattene jeg var i var på Radio P4 med kjøttbransjen. Det var noe som het Kjøtt for 20. Det var altså 20 kroner til hver skoleelev donert fra kjøttbransjen for at de skulle kunne få litt sånn kjøtt å steke på skolekjøkkenet. Så det ble jo veldig mye kjøtt da, selv om det bare var 20 kroner per person. Og da tok NOAH faktisk fatt i det og sa at ja, men det her er faktisk et reklamestunt. Barn trenger ikke mer kjøtt. De trenger faktisk å både spise grønnsaker for sin egen del, men også å bli informert om at dette ikke er uproblematisk og koselig. Det er ting som ligger bak kjøttindustrien som vi bør være klar over. Så det var en av de første debattene i Norge som problematiserte kjøtt, og siden har det heldigvis blitt flere. Og så er det jo en del morsomme ting som skjer i forbindelse med at dette kommer mer ut i media. For eksempel så valgte NRK Salongen etter å ha fått besøk av NOAH å innføre Meatless Monday, og hadde det som tema over lengre tid. Og så er det matbransjen. Matbransjen, kjedene, har stor makt. De bestemmer jo faktisk hva vi kan kjøpe. Og vi jobber da opp imot dagligvarekjedene for å øke satsingen på vegetarisk mat. Det er vanskelig, det kan jeg bare si. Altså det er små skritt og mye masing. Vi jobber opp mot matprodusenter. Det er jo lettere. Der er det mange, mange bra folk, men de må liksom komme videre. Vi må jobbe med alle leddene. Vi ønsker å øke andelen plantebaserte produkter, få importører til å importere flere gode vegetariske produkter, få norske matprodusenter til å produsere vegetariske produkter. Og så jobber vi opp mot spisesteder, særlig fokus på studentkantiner, for å da sikre bedre vegetarisk tilbud. Og vi har da hatt noen resultater i forhold til dagligvarekjedene. Disse brosjyrene her, de har kommet i det siste. Det er en større fokus på frukt og grønnsaker, vegetarisk mat, i de ulike kjedene. De er absolutt ikke i mål, og de har, ja, de har mye å gjøre, men det er ting som skjer. Og så er det absolutt ting som skjer i forhold til studentkantinene. Her har jeg bare ramset opp alle sammen, men vi har altså samarbeid med nesten alle studentkantinene i Norge, fra Kristiansand i sør til Harstad i nord, og da betyr det at de har Meatless Monday, materiell, vegetarisk, fordyrende, miljø og deg, fremme hver mandag, brosjyrer, roll-up, bordkort og så videre, vise frem at dette er en viktig sak. Dette du spiser, dette av en grunn. Det er mange gode grunner til å velge annerledes. Så det gjør de hver mandag, og så skal de i tillegg ha et godt vegetartilbud hele resten av uka for å være med på den kampanjen. Og så vet vi at det er litt sånn ulike startproblemer for noen, og hvis det er noen som er studenter og ser at de som er med på dette ikke gjør jobben sin, så bare si fra til oss, for da skal vi være på dem. Men de har sagt de skal være med, og det er egentlig et veldig viktig skritt. Og så er det jo da fremtiden. Litt kjedelig med teknikken her i dag, synes jeg, men. Det er jo mat for fremtiden vi snakker om.
Vi får la Rema 1000 slippe til med et sitat. Vi må tenke nytt for å fremme vegetarisk mat. Det sier da sjef for miljø og ansvarlig innkjøp hos Rema 1000. Det betyr jo at de ser at dette er noe som kommer. Dette er noe de må ta fatt i, de må være klare for at dette kommer. Vi må øke kunnskapen, altså vi, alle vi som jobber for dette, må øke kunnskapen om alle fordelene ved å spise plantebasert. Hvorfor man gjør det, altså hva er vitsen? Vi må prøve å tilrettelegge for gode matvalg gjennom økt tilgjengelighet ved å påvirke nettopp produsenter, dagligvare, storhusholdning, servicehandel og restauranter. Og vi må sørge for at det tas politisk ansvar og at det er konkret politisk fokus på vegetarisk mat og problemer i kjøttindustrien. Vi må altså ha en matpolitikk som har fokus på vegetarisk mat. Så det er det Noah prøver å jobbe med, og alle kan hjelpe til. Man kan bruke sin forbrukermakt ved å etterspørre vegetarisk mat i butikkene. Kjeder og mindre butikker er interessert i hva kunden vil ha. Spør og sørg for å kjøpe når de har fått inn det dere har spurt etter. Etterspør vegetarisk mat når man er ute og spiser på restauranter. Da forstår kokkene at dette er noe de er nødt til å få kunnskap om. De må ha et godt tilbud. Kontakt politikere. Det er veldig viktig. Kontakt politikere og partier om disse sammenhengene og si at dere vil se mer i partiprogrammet om dette. Hvorfor har man ikke nevnt det? Hvorfor debatterer man ikke mer disse problemene? Vær på dem. Og ikke minst støtt NOAS arbeid for et mer vegetarvennlig Norge ved å bli medlem, så man kan bli ned på standen som er rett under her. Og også gjerne bli aktiv. Vi trenger flere aktive til å være med i denne kampanjen. Gå rundt til restauranter med vårt materiale. Be dem bli med på Meatless Monday. Be dem være med i dialog med oss for å få et bedre vegetartilbud. Så det er veldig mye å gjøre, og vi håper at vi blir flere til å gjøre det. Og da gjenstår det bare å si tusen takk for at dere hørte på. Og velg vegetarisk, selvfølgelig. Ja, det kan jeg gjøre. Sånn, da ser jeg at jeg har sånn cirka... Ja, vi har tid til litt spørsmål hvis det er noe. Er det noe spørsmål? Vi har 2 minutter til spørsmål. Nei? Greit. Ja, ja. For hunden. Jeg har hatt hunder som har spist bare vegetarisk. Dessverre gjør ikke hunden Emily, gjør ikke det. Men jeg skulle gjerne ha gjort det, og jeg har lovt å kjøpe vegetarisk mat der nede nå. I hvert fall så er det ikke, altså det er ikke noe problematisk så lenge du har et veterinærkontrollert fôr. Jeg er jo selv veterinær, og det er ikke problematisk for hunder å spise fôr som er veterinærkontrollert og laget, selv om det er plantebasert. Det kan være et greit budskap, i hvert fall. På vegne av Oslo Vegetarfestival og av Hjemmøte, vil jeg takke deg veldig for fantastisk foredrag. Takk for det. Og du gjør for takk, dyrene takk. Og for tusen takk. Verden. Tusen takk, Siri. Thank you.